der TV-program og sånt, må vi snakke om det der 16 uker I helvete. Ja, ja. Det også greide du liksom å få presset inn før? Ja, det var egentlig litt sånn tilfellig, for jeg var på det feiteste nå I sommer. Jeg jobbet så mye, men jeg satt så mye stille. Jeg satt med en maskin, og så var det rett opp, og så satt jeg på et lager og pakket CD-er, og sendte og pakket og pakket, og tilbake på maskin, og så satt jeg og kjørte skuter for å... Jeg kan jo forklare hva jeg gjør, da, men jeg la altså gir ut musikk som bare har vært på LP, gir jeg ut på CD. Jeg gir ut plater som bare har vært på CD på LP, og så gir jeg ut bøker om plater. Det liksom kjernetingen av det jeg driver med om dagen. Og det litt sånn jobb med det, fordi at du må jo først få tak I en mastertype, men det skjer jo digitalt, men så må du ha et fysisk eksemplar av en plate som du skal scanne. Og så må du lage, liksom, og det må jo hentes et eller annet sted. Hvor finner du det nå? Ja, enten så har du det på Rock'n'Rolls, bruktbutikken som ligger I Oslo, I Stortingsgata, eller så du fucked. Da må du skrive og spørre. Det noen I Oslo om meg som, jeg bor I Asker, jeg har den LP'en. Og så sitter du der med skuterne, og så bare, ja, da kjører jeg til Asker, ja. Og så det gjerne november, og så det is på bakken, og så skal du kjøre da I 40 kilometer I timen på motorveien, for du vet ikke hvordan du kommer til Asker på andre måter, for det har jeg aldri giddet å google. Så da, kunne du ikke ta tog eller noe? Jeg kunne sikkert ta tog, men da blir det liksom som å dra på en Wolfgang V-podcast, hvor du bruker en halv dag for å finne et platecover. Og da tenker jeg at da det kanskje greit, og nå jo... Sommeren fin og sånt, men altså, når du sitter så mye stille, så blir det bare feit. Og så sitter du og spiser sånn der, hva heter det, sånn der klenning, det sånn der, eller lefser med smørkrem I. Sånn vestlandslefs liksom? Ja, eller det kommet noe nytt nå som helt sykt godt. Måtte ikke begynne med det, for du kommer til å bli guffen og feit. Karbobombe nummer en, høres det sånn. Helt jævlig. Og så har jeg liksom kontor, eller lagret mitt I kjelleren på matkroken, og så liksom post I butikk, der liksom, jeg trenger ikke gå en meter da, og så har du sånn at, jeg litt sulten, ja, de har jo sånne der valtersmandler og nøttekos, og alt mulig sånne psyko-ting, bare to meter opp, eller så kan du gå hjem og lage deg noen, et eller annet sandwich liksom. Så det endte opp med at jeg I løpet av halvt år, bare jobbet, spiste sjokolade og klenning, og så jo ikke så mye, jeg har ikke så mye speil og sånt hjemme, så jeg var ikke sånn at jeg tenker, og du tenker jo heller aldri sånn fra dag til dag, at du nå jeg tynn, og nå jeg feit, for det går jo så gradvis at du bare kjenner bare at, oi, dobbelt XL var ikke nok, da blir det trippel XL, og så, det var deilig, da kan det gå en stund til, og så begynner det å nærme deg 4 XL, og så det sånn, buksestørrelsene, så det sånn, det jo litt kritisk, et lite punkt der hvor du må dra inn den siste knappen, og så tenker du bare, fuck it, jeg bare bytter hele bukseparken, pelmer de gamle buksene, hei, så det liksom 36 eller noe sånt. Og da, og når du I tillegg sammen en høflig dame fra V-slekta, som ikke forteller hvor jævlig kvalm og guffen og feit du så må man jo rett og slett gå forbi et butikkvindu for å finne ut. Og da gikk jeg forbi, når jeg var og hentet et cover I Stortingsgata, gikk jeg forbi et sånt vindu, så tenkte jeg, hva faen, det begynte å bli vår da. Og da så jeg og tenkte, det her må jo være noen sånn køddespeil. Noen som har satt inn sånn Tivoli-speil, bare for at folk skal føle seg tjukke, og så gikk jeg forbi butikken, gikk til neste speil, og så jeg bare akkurat det jeg frykta fra speil nummer en. Og da tenkte jeg, nå må jeg gjøre et eller annet. Og da hadde jeg akkurat fått meg hunden, og så tenkte jeg, det her jo perfekt måte, og liksom, nå kan jeg I hvert fall begynne så smått, men samtidig hadde jeg så mye å gjøre da. Og så fikk jeg da en mail fra TV Norge, eller noen sånn castingfolk, og så, hei, og det en vanskelig telefon å ta til folk, I hvert fall spesielt jenter, hos gutter det litt lettere, men det var sånn, det sto, nei, mail var det jeg fikk, og da var det sånn, hei, du kan ikke skrive at vi har sett at du har blitt feit, så de må jo skrive noe sånn, hei, vi driver med noe, og da husker jeg at det den mest perfekte mailen jeg har fått noen gang, hvor jeg tenkte, det eneste jeg trenger I livet mitt nå å bli sunn, men jeg rekker ikke å bli sunn. Men hvis jeg blir presset av det, hvis jeg har press på meg, hvis jeg vet at det jeg gjør I det programmet kommer folk til å se på, og folk kommer til å mene, mislykkes du, så det så jævlig flaut. Ja. Så tenkte jeg, ok, jeg har jo egentlig ikke tid, for det tar jo 5 timer hver dag omtrent, I tillegg til at jeg da jobbet fra 8 om morgenen til 2 om natta hver eneste dag. Det betyr at jeg egentlig ikke har flere timer igjen I døgnet. Så da ansatte jeg en fyr til å være meg, I hvert fall deler av meg, sånn at jeg kunne gå ned og trene samtidig.
Det høres ut som liksom oppskrift på både demens og ganske sånn farlige... Altså det med lite søvn jo nesten farligere enn å være overvektig. Det jo sånn, ja, men jeg tror kvaliteten på søvn viktigere enn antall timer man liksom... Jeg sover, med en gang jeg legger meg i vannrettsstilling, så sovner jeg liksom... Sånn. På rygg, eller? Det sånn skittlig grad sniper-soving? Ja, noen ganger så det det, men jeg bare legger meg, vannrett, så sovner jeg. Aldri noe kverning eller noen ting? Nei, sjelden. Jeg litt sånn erting av og til på, i sånn, plaging, at jeg synes det litt gøy å irritere litt, sånt, men så, nå har jeg vært så sliten at jeg ikke har orket å irritere engang. Så nå har det blitt sånn der, ok, jeg bare legger, og så legger jeg, og så sover jeg til klokka ringer. Mm. Eller at ungene må på skolen, liksom. det er akkurat nok. Da. Mm. Men jeg tror siste halvannet året har vært litt for lite. Så en gavepakke, mer eller mindre? Da. Sånn der, hva var vekt før og etter prosjektet? Jeg veide vel 115 når jeg begynte. Mm. Og jeg gikk vel ned, på TV så gikk jeg vel ned 20,3, men jeg tror jeg 20 startet litt, for jeg begynte å bli litt sunn før vi begynte, som var egentlig jævlig dumt, for jeg burde jo ventet og spist meg opp sånn at resultatet skulle bli enda bedre. Men jeg tror jeg gikk ned 22 eller noe sånt. Ja, såpass, ja. Og det var sånn, hva var opplegget da? Det var både kosthold og trening. Ja, først, det er liksom jeg som så på det som mer slankete enn hvert fall programmet var lagt opp til. Da. For Martin Jonsrud Sundby var jo ene treneren, og hun kona til Morten Ram, Anette Skarpås Ram. Ja. Hun er jo da min veileder når det kommer til mat. Mm. Og Martin var bare det eneste... Ønsket hans var at du skal bli stram, for en stram kropp fungerer bedre enn en dvask kropp, som er egentlig ganske sånn, ja, du har rett i det. Ja. Jo strammere man blir, og det er ikke nødvendigvis i form av store muskler, men det handler bare om å bare bli tight, og hun var liksom opptatt av bare spis hva du vil, men ikke overspis, og så ga hun masse tips om hva man kunne gjøre i stedet for det, og liksom analyserte liksom matvanene mine. Jævlig bra folk begge to. Mm. Jeg aldri vært så fan av Martin i, sånn i media, men fikk veldig sans for den der, og hun Anette var jo bare en solstråle fra ende til annen. Martin, er liksom din sånn antitese når du kommer til å opptre i media, at du bare ljuger og gir fullstendig faen i å manipulere med det, og han er sånn oppriktig, sier kanskje litt for mye og er litt for ærlig. Ja, han er en egentlig litt sånn, jeg kom litt sånn dårlig, fikk en dårlig start, men for jeg husker jeg sa et eller annet om... Jeg var så fascinert over at han var ganske lav. Ja. Og så er jeg liksom alltid vært sånn, folk som løper 100 meter sprint, de har jo alltid genetisk, og alltid, vi har fått høre at de raskeste er de som er korte og tette plugger, som er sånn kjempestore muskler i lår og alt mulig sånt. Mm. Og så kom Usain Bolt og så ødela hele den teorien, men det har jo vært sånn lengdeløpere, eller kortdistanseløpere har jo vært butte, muskuløse i alle år, i hvert fall de beste. Og så jeg liksom at Martin var veldig, han er jo lav og liten, men han har jævlig muskler og lår og sånt, men ganske tynne ankler. Og så er det mange måter å si til noen på, det er sikkert ikke noe gøy å høre at du har tynne ankler, jeg vet ikke, det har jeg aldri tenkt over at det eventuelt, men jeg sa i hvert fall til han veldig tidlig at, og jeg kunne sikkert sagt sånn, har du en sånn klassisk skikropp, kunne jeg spurt. Det hadde vært et godt spørsmål, det var hyggelig. Så kunne han snakke om det. Men i stedet for valgte jeg å fokusere på anklene hans, så sa jeg, er det så tynne ankler som det du har, er det en fordel, jeg tror et eller annet sånn jeg sa da, som gjorde at jeg tror han følte at det var litt sånn der, ha ha ha, se på deg med de tynne anklene, mens for meg var det bare ren fascinasjon på at, fan, selvfølgelig tynne ankler, det er jo, fordi man løper jo også raskere og bedre hvis man har ikke så veldig mye kjøtt rundt anklene, har jeg lest og hørt. Så det var liksom egentlig bare sånn der ren nysgjerrighet som ble oppfattet som litt diss. Da. Så jeg tror han hadde litt sånn der, at han, og i tillegg så har jeg sikkert et rykte om at jeg er en kukk, liksom, så for meg ble det sånn der, ok, så allerede der, dag 1, her kommer han inn med Håvard Lilleheie, verdens hyggeligste, mest joviale fyr, og så kommer han kødden som begynner å mobbe en tass på 1,40 meter på grunn av tynne ankler. Ja, ikke 1,40, men du skjønner poenget. Det har jeg skjønt at det ble bare dårlig. Kommer det skjevt ut? Ja, så han hadde mange egentreninger med Håvard, ingen med meg. I programmet. Tenk da om du rævkjører deg mer, ja, eller et eller annet sånt. Ja, men det var vel kanskje, han gjorde jo det. Ja, han ga meg jo ingen komplimenter noen gang, og så tatt jeg og tenkte,
Men det fant vi ut på slutet. Han sa, vet du, du en person som blir liksom fida på negativitet. Jeg jo, hvis en hadde bare sagt liksom, åh, kjempebra, Christer. Det jo ikke det. Jeg vet akkurat hvor bra det at jeg løfter 80 kilo i benkpress, liksom med den store kroppen min. Det ikke noe bra. Det helt litt under middels av det skal være. Ikke si at det bra, for da blir jeg liksom provosert hvis folk, åh, så flink du å tegne, liksom, når du lager en krusedull. Mm. Altså, det kjøper jeg bare ikke, da. Så jeg tror han bare tenkte sånn at han skal få lov å holde på og ræle rundt i den negative verden sin. For det funket jo. Det var jo kjempegode resultater, så da tenker jeg at det var kanskje smart gjort han.